Romslig bolig i Oslo sentrum. 156 rom og kjøkken. Eget kapell, ballsal i to etasjer og profesjonelt vakthold. Stor hage og gruslagt gårdsplass. Noen av rommene trenger en del opppussing. Slik er, som vi vet, situasjonen her på slottet, og så er det én ting til. Selv om denne hagen er mye større enn den de fleste nordmenn er vant til å ha, så er det klart at den egner seg ikke så veldig godt for en konge å ta da fluktstolen og avisa og gå ut om ettermiddagen og slappe av litt. I gamle dager var parken helt åpen, og det var ikke noe gjerde som stengte inne kronprins Olav når han var ute og lekte under dronning Mauds oppsikt. Det var her i parken kronprins Olav la grunnlaget for sin senere karriere som holmenkollhopper. Og bak ham ser vi det kongelige slott, som altså trenger en del oppussing, og nå er midt inne i en fullstendig ombygging og restaurering. Det har for slottet vært en hektisk periode. Det har vært en planleggingsperiode når det gjelder interiørprosjekt, altså alt det som går på inventar, å få en fullstendig møbleringsplan for slottet. Det var et oppdrag som vi da fikk i juni i fjor, og det har kostet en stor innsats fra kongeparet selv og nedover i organisasjonen, slik at vi nå har en fullt utarbeidet møbleringsplan for hele slottet. Alt som skjer på slottet. Og hver uke i nærmere 60 år har urmaker Per Lie forlatt sin forretning i Prinsens gate og kommet for å trekke slottets klokker. Jeg begynte sammen med min far i 1934. Da begynte jeg i lære på verkstedet. Og siden så holdt jeg på til krigen kom. Under krigen så var vi ikke her. Vi får tidssignaler fra England, og sammenlignet med det signalet som går i telefon. Og det telefoner, det stemmer ikke alltid sånn som jeg gjerne vil ha det. For den siste pipen blir borte, nemlig. Hva slags klokke har du med deg hit da? Et Movado kronometer. Og det er godt nok? Ja, men den korrigerer jeg hver dag før jeg går hit. Så før jeg går hit opp, så må jeg stille den helt på sekundet, for jeg har sekundtid der. For den klokken som står inne hos kongen på hans kontor, den skal helst gå på sekundet. Hva slags klokke er det? Det er et engelsk ur som slår Westminster-slag. Og det er et veldig fint arbeide, men det var en klokke som kong Haakon og dronning Maud fikk som gave til kroningen fra Citizens of London. Alle som skal inn til kongen bruker dette som venteværelse. Her sitter adjutanten. Og her kommer alle de som skal møte kongen inn og venter til det blir ledig inn hos meg. Nå. Det er jo mye fint å se på. Ja, her, og det var meningen. Dette er laget som et venteværelse. Og det var meningen at folk skulle sitte her og kanskje slappe av, se litt på norsk natur. For det er et merkelig rom egentlig, for det er helt annen stil og form enn alle andre rom i hele slottet. Men det er jo laget som et slags lysthus da, som man skulle sitte og se ut på norsk natur. Av Flintoe. Som var kjent for denne typen malerier? Blant annet, ja. Det var han. Ja.
Det er en rekke flotte ovner i hele slottet, men det er ikke hverken ved eller koks der? Ikke i dag, men det var det inntil krigen begynte. Så da ble det fyrt med koks her i huset. Det var en del lemping, da? Ja, det var 8 mann som ikke hadde noe annet å gjøre enn å fyre i dette huset med koks. Og hva gjør de nå? Ja, nei, de gjør jo ikke det da, i hvert fall. Så det er det som har blitt snekkere og tapetserere og den slags håndverkere da, som vi hadde mer bruk for i dag enn det. Hvis vi går videre inn her, hva er det vi kommer til nå? Nå kommer vi til speilsalen, som da er selve ja, stuen, kan man si. Daglig spisestue er inn den døren der. Og her var det nok meningen at man skulle ha stue. Og den er jo innredet som stue også. Og her da? Her kommer vi inn i et gult værelse som heter Den blå salong. Jaha, det var veldig logisk. Helt logisk. Ja, og det kommer av at sånne gamle navn henger igjen, selv om rommet etterpå forandrer farve. Så den har vært blå, altså? Den har nok vært blå, ja. Hvorfor er taket forskjellig her, da? Ja, det er vel ikke noen egentlig entydig svar på det, men jeg har min egen lille teori. Fordi at det er både et rom, venteværelse, og en gang. Og derfor så ble, tror jeg, gangen ble markert ved at taket var forskjellig. Selv om dette er gangen som kommer her, altså? Dette er gangen som går tvers over. Ja. Og var det venteværelse for å komme hit inn? For å komme hit inn, som da er den opprinnelige tronsalen på slottet. Hvor kongen satt? Skulle ha sittet. Det ble aldri brukt til det. Nei. Så møblene bærer jo preget at det er et statsrom. Og det gjør dekoren på veggene også. Men det har aldri vært annet brukt som annet enn stue, for før dette ble ferdig, så tror jeg Karl Johan ombestemte seg og flyttet tronsalen inn til der hvor vi har vært, nemlig speilsalen. Men heller ikke der har det vært tronsal, så det har aldri egentlig vært noen tronsal på slottet. Ja, her kommer vi vel inn i det som kanskje ikke ved første blikk ser ut som den hyggelige private stua. Her kommer vi inn i den private delen av slottet, som det er i dag. Og her bodde familien på begge sider av gangen, eller på hele gangen. Ja. Så dere bodde så å si på en gang? Vi bodde på en gang, ja. Hvordan var det å komme som ung fra frie Skaugum og jordene, hadde jeg nær sagt, og inn i hovedstaden til en sånn gang? Det var en ganske stor overgang i hvert fall, for å si det mildt. Ja. Det var det. Så, men vi hadde jo et eget soveværelse, bad og påkledningsværelse og sånn, men det var jo ikke noe sted å gjøre oss selv, liksom. Nei, ikke noe sånn samlingspunkt? Nei, da måtte vi inn i de store stuene. Så det er noe av grunnen til at man nå føler at det er behov for en annen privat leilighet? Ja, jeg husker at jeg sa da vi begynte å snakke om at vi skulle flytte inn på slottet, at jeg hadde ikke noe særlig lyst til å bo med familien på gang resten av mitt liv. Og det var vel det som egentlig satte folk på ideen at de skulle lave en kongeleilighet i slottet. Så nå flytter vi jo en etasje opp, og der blir det helt annerledes, håper jeg. Ikke så trangt og mørkt? Nei, og ikke på gang. Da overtar dette her mer som en kontordel, da? Da blir dette, nå skal dette gjøres om til kontorene. Den døren der leder inn til Kong Olavs påkledningsværelse, og hans soveværelse lå neste dør til venstre. Og det blir hoffsjefens kontor og hoffdamenes kontor her, da. Den er på 3 etasjer opp, ja. Ja, det er en ganske tung trapp, men denne trappen den ble jo bygget på 1870-tallet. Tidligere hadde man 2 innganger forfra til Slottsplassen og kom inn i endene. Det ble den gangen lukket, og altså måtte man ha en annen form for kommunikasjon. Og da ble denne bygget. Men denne skal jo nå også bort, for her kommer i stedet en heis som skal gå igjennom. Og på grunn av dette med rømmingsveier og alle de pålegg som jo man har i moderne tid, så må man jo, får man også en trapp i indre som kommer på den andre siden her. Her for eksempel ser vi Oscar den første, et maleri av ham. Og når vi nå går videre opp, så er det akkurat den møbelmassen vi skal se på, og den som er veldig interessant i slottets historie. For dette er jo Norges kulturminne nummer 1, egentlig. Fordi her har man samlet så meget helt fra 1840-tallet og frem til i dag, hvor man har utviklingen med hvert
nytt regentpar eller kongepar, så har det jo skjedd forandringer i dette huset. Og det veldig spennende å bli klar over hvorledes huset har utviklet seg. Det vel noe av det mest spennende og morsomme, egentlig, med å være med på dette arbeidet. Ja, det vil jeg bare gå her, da. Ja, det er smalt og trangt, men det er jo praktisk. Det blir deilig med heis, da. Ja, det blir fint. Da får vi gå igjen og igjen, tror jeg. Ja, nå nærmer vi oss tredje etasje. Og her har vi foreløpig lager. Dette var et møblement som ble bestilt til dronning Josefine til hennes gemakker. De var da heftede, det vil si, tror jeg, med knapper. Og i damask, så de har nok tatt seg litt bedre ut enn akkurat nå. Men de kan bli vakre igjen. Og for eksempel denne stolen, som er lavet til Oscar den Første. Med de litt mer stramme linjene og nesten mer, ja, mer mot en gotikk, meget stram og fin, et flott møblement. Vi ser også et annet bord som tilhører det samme møblementet. Og her står en pussig stol fra stil rundt 1870-årene, og det er, da blir det Oscar den Annens stil som vi finner. Vi kommer til en stol her, som er også opprinnelig og ble lavet til arkaderommet. Det er kronprinsens audiensværelse, et av de skjønneste rommene på slottet, synes jeg. Men der ser man en sånn litt mer blomstrende stil. Unnskyld, dronning, at jeg er litt frekk, men dette her synes kanskje jeg ikke ser så veldig slottsaktig. Nei, men der kan man se utviklingen gjennom tidene. Man har altså trengt elektrisitet, og hvor legger man det? Jo, man må da legge det synlig. Og her ser man da de forskjellige tingene antagelig, som er akkurat de elektriske skap og så videre, som jo må til, men det kunne kanskje vært skjult litt bedre. Så det blir litt fjongere, sånn som dette, da? Vi får jo håpe det, da. Så kan vi gå videre inn til 303. Der skal det jo bli vår spisestue, men jeg har lyst til å vise en ting her inne. Ja, er det hele dette her er det som er den private leiligheten? Ja, faktisk, nå er vi i den private leiligheten, det er vi. Og dette vil bli spisestuen. Den er jo litt stor, synes vi, men det er Riksantikvaren som gjerne vil ta vare på dette rommet, og spesielt dette taket. Og det man nå mener, det er faktisk at det er far til Richard Nordrock som har malt dette taket. Og det er jo ganske morsomt. En ting jeg tenkte på var nevnt noe med gjenbruk, og er det noe sånn man skal spare penger, eller hva var det for noe her vi er vant til å tenke på? Jeg skulle ønske at det var slik at man sparte penger, men gjenbruk i denne sammenheng vil jo si at vi vil bruke de historiske møblene som eksisterer, men da må de settes i stand til å kunne brukes, til å tåle å kunne brukes, og det vil antagelig kreve ressurser. Så det har vært bedre å kjøpe nytt sånn fra økonomisk tid? Nei, jeg tror faktisk ikke det vil det kunne være, men man får jo ikke den kvaliteten, og ikke den historien. Vi må jo ta vare på historien vår. Det håper vi da å kunne gjøre på den måten.